som om, altså, det snørte sammen om hjertet til henne, hvis hun var den søgneste personen som jeg snakket med igjen. At hun ikke er just mer på ord, men hun var så kjent, hun var til arbeidsatlandeien, men hun var høy. Og da hun så alltid kommer i våknen, så kommer en annen til henne og sier, er det tiden som er den damen som konduktør en gasset under hånden og en av traktatet gjør, jeg sier hun, jeg har vi hørst det, jeg orker ikke snakke om det mer. Akkurat nå. Så sier hun, nei, tiden har vi ikke hørst alt. Jeg fylte hun ut hospitalet, og jeg vet ikke hånden da jeg får herfra. Han døg slett ikke på en av veien. Han døg ikke før klokken 3:00 til 8:00 i morgen. Og han fortalte for meg om det. Han sier, kan du gjøre ned disse halsene? Du kjenner henne av biblene. Hun ber alltid en bibel under armen. Og sier vi henne, at jeg får ikke å gjøre grøv uten Kristus. Jeg har bedt Jesus komme i hjertet mitt, og det er han. Han er, og så løs for hessen unge mæren, glaver han til Herren. Han tørte ikke å gjøre å gjøre grøv uten Kristus. Lika så som røverne krossen og røpte av Herren. Så jeg størte han da også i nye stunden. Så det stender opp til åkken i det. De som hører meg her, og de som kan skal streame, at til å velge hva vi vil, til lov vi er stått, og vi kjenner ikke morgen det. Jeg sier vi til henne akkurat det samme som hun sier, søster Abigail, at hun ikke pjøves affæra og gjennom grøv uten Kristus. Så han døg for henne, og han vil at vi skulle utkomme til hans herre. Så synger vi sangen utan Kristus, utan frelse. Kristus utan frälso, mysk verur ferin far. Lofte dimmer, stormor, tjusar, ontjen, ontjen, jolda sja. Å, a vera utan Jesus, utan velma dejans ver. Vos och kunno dejtel, herre, tora dodja. Thank you.
utan Kristus, utan frälsning. Jeg sier ja, da Paula og Paul spurte meg, tror jeg råkna jeg, da får han ikke for halka vi, da ferie. Men, snutter. Ja, jeg var ikke sju,
Jeg halte vi fatt hekkene så til de vaksne først. De bøttene skulle ha vært aller, aller best. Jeg kan ikke å... Jeg pleier å bøye på tøyma torskvold. Paul Ferre pleier å være her. Men her det ikke det jasser vi kvart. Som kommer vi faktisk fantastisk og godkottene, la meg si det da. Først klarer jeg slett ikke å fylle vi. Det var pur ærligere. Først det fengt ikke på enkje. Det en folk alltid. Men så vi kvart så... Man pleier å snakke om gjerstkjoltar, så var det etterkjoltar. Så kom etterkjoltar vi kvart. Og før igjen, halv nørmbanen, så er han kanskje tår. Hei, jeg og Magnus, og Salma 100 og 90. Og jeg fikk nekkbord til jord. Og han tog seg om hvordan fantastisk og god vi er. Hvordan han hei egen i etter ødlån. Hvordan han var. Og hvilken etter var Jekvann. Han en klakksinger av seklesmånden. Og han leie øsne for Salma 100 og 90. Men faktisk, og lyd sin til annen vinkel. Og tog vi kom inn over til her, hvert her var vi det øttest, som tryggvand. Og det akkurat som dette gamle mennesket, det teker alltid fatt, og vi stora, og vi øttest noen ting. Og dette har vi haft noe som skjoltar det. Jeg har lyst til dette verset øyelig oftane, og i salma tjeje 20, første vers, Herren ljósmutt og frelsamun. Hvem skal jeg øttast? Herren tann og verger løymutt. Hvem skal jeg reiast? Dette har vi opptrykken av. Jeg som en tryggvande, hvem skal jeg reiast? Og hvor jeg så øttafotler? Og vi det, og gjennom tog hver, og faktisk øtte av folk. Hvor skulle vi så øttast? Det stender at vi vet tog og meld på Jesus. At vi blir vi sett i den himmelske høyen. Og i hånd, og i Kristus Jesus. Så at jeg vil si at vi vet sett i den himmelske høyen, så har vi noe helt annet fremkjæret som folk som ikke øye Jesus selv. Og jeg husker om dette her, hvordan fantastisk det er. Og jeg skal bare tenke noe forbrot om hvordan utrolig trygt det er at øye Guds barn. Jeg hadde det var samme kveld det nevnte Ragnar om Salma 23. Mer fattast ånds. Ja? Herren her i morgen, mer fattast ånds. Men hvor er han til? Og Ragnar kom nok så godt ved det. Fyre navns munnskuld, sier han. Altså, det er god som vil at vi skulle ikke øttast. Herren her i morgen, mer fattast ånds. Kunne vi kvile i snir? Og ja, og etter til ja, Magnus og Salmon 23, når han er nødvendig, og Salmon er nødvendig, han endar nok så løy. Han forteller alt det, hvordan jeg vet eller godt er, og så sier han, hei, du vil jeg dripe fortjentene mine. Så det kobler fullkomlig ur. Og jeg skiller ikke alt dette her. Men så endar han visen her, at vi skulle rannsäka. Herre, rannsäka meg. Og vita, Egentlig er jeg gøyre lov i. Rannsäka meg godt, og kjenn hjertet mitt, røyn meg, og kjenn hoksene mine. Vita om er jeg vann noe løy. Og løy meg, henne er vi av veien. Og jeg skjelger meg, og jeg er veldig glad for å lukke det. Men så er det her fra vers 19. Det er akkurat som jeg skjelger ikke akkurat alt og gjør snøer. God hei, du vil jeg dripe henne godløse. Det er blå, men du er ikke fra meg. Det er akkurat som David fyrir holdt i en æra grøv. Og så hvor er han det? Og hvor fyrir han det? Og jeg bare åttfæret til han menneske. Han en menneske. Vi hokser holdt ærvesen. Ta i henne
vilste sonaren kom att til hus og papen drep alt og gjorde vorslo, men jeg ofta nu stekka av i hin bodja. Han og jeg har tidsi mig ut over kvart inntil jeg skilje Bibelen ordentlig. Ta han sier to gastmar ontsju, og her jeg og tantar her, og så sier han badn, badn, alt tutt mutt. Her var vi finnes ikke egen i alt høyet som god til å skrive jo. Alt her som inneber, du vet det sett og i hånden og i en himmelsk høyme. Vi tar hva finnes sånne rett. Vi tar bøtt, gods. Vi tar i høstfølt, gods. Og vi tar ikke langt fremmant og utlendinger. Vi tar i samborgarer. Hina høylufu Guds. Og vi tar høstfølt Guds. Og vi tar finnst jo borgarskap i himlen nå. Og så dette her, om vi tar så outrygg. Så det her som dama så rævlig vel. Så versen her. Om vi tar outrygg, så han tar verande trygg for. Han brøytist ikke. Han akkurat han sier. Han sier at han får omkant og ifrå okkur. Han får ångkant ifrå okkur. Han utsrykka i skuldabrev. Det er sikkert møter. Og så tar man òsni øyla vel til han som stender i Salma 33, vers 13, ur himmelskåar han nyr. Han ser öll människa bötni. Han som han bor, hever han egin i öttur öllun uja görande byggva. Han hever skatt i jörstotarar allra som kjötla kylur öll versk torr. Det är fantastisk vers. Och ens nu ur Salma 103. Miskonsamor och naivir och er här. Länkmöver, ryker i mildlöjka. Han älder inte vi att häva nacka mot röjnen. Han gömmer inte till ävjart och i röj. Han ger inte vi okkon efter synden okkara. Lönar okkon inte efter missyn okkara. Nej, som himmelen är högt i vi görna. Er nøy hans er stør, yver tøymon og i øttast han. Det er bare nøkker fra brot bort ur biblene, som jeg vil hokse om. Hvordan trygt det er, og så spør jeg meg etter, hvor kom jeg etter til etter her, at øttast? Hvor ferdig at øttast? Jeg får trev av det vi kvart. Herren er ljøsmått og frelsamoen. Jeg har vi ikke at øttast. Hans Hvann skal jeg øttast? Herren er han verger løy mot. Hvann skal jeg så reast? Hvann kunne vi reast? Kunne vi ikke løyta fullt og fast og på at det er og leva og i hæsum? Det er han som hefur gjørst alt for jokk. Det er ikke vit. Det er han går ikke hva jeg har gjørst. Etla kvært og jeg er ferdig å gjøre, men det er som han hefur gjørst. Han kjøpte okkun leis. Det var nevnt i morgon. Han har vi kjøpt okkur leis, vi blei og sunn. Og tog vi oknar falkansara. Og tog hefa vi arva ratten. Og tog hefa vi borgarskapen oppi himmel. Þetta gjør meg ómetalega gott at hugsa om. Jeg skal lukka til en kona, en eldre kona, og var ogna fyrir ansumöld i hús, öllnar nott. Hinn fyrstinu var fyrir steg til að gera fyrir, så hún var blivin etter, það var mønnsin skulle fyrir vi. Hon var interna og så høyrer hun knappliga fjóta fyrt av loftun. Og hon kvakk vi, skulle hun ikke være. Og hun fyr tendra ljøse og lustar, jo, her fjóta fyrt. Og hun lovet det som om det kom en ny kjøkken trappen. Og hun lette seg i, og fyr ut i gansjena, og tendra ljøse. Stendra hun. Hon röpte för att reka vatt. Vi påsade honom, fotlån av tjauagas av herren. Och han var bara skiten och tviten och hade sig ut som tvain. Och han är störst arr efter vängan hon. Ja, så han öjlade dem att det skulle ut. Och han säger, nå, det är väl en kronhöjma lika väl. Ja, sier han, hva sier du så? Jo, han verið i
Nabi hus någon till något läck borstelliga och med det sagt ömmak att det inte för här att sälja. Det här är inte nöjm. Och tog var han kom. Men Arjen hon far ut. Ta lejon händerna skärman och bär god vid att tjasar och räcka öttan borster. Och det gör det. Tog far hon ut och mötte det som hon kallade en för räcka vatten. Stod och trappade någon. Och hon säger på en av en, lär mig få att tjaga sig. Nej, säger han. Det här fast vi inte. Okej, säger hon så, kom ut och köra vi. Ja, säger han, du att lade ganska aldrig inte efter lögreglerna. Jag lät mig inte lump. Nej, kom bara. Jag ska inte ringa. Du sa det ut att tronja till en gå en bit. Och... Nei, han ville ikke hei hoa släppa seg ut, men hun visste ikke hvordan dette kring. Hun tok i hånden av noen, og ladde henne inn i køkken, og sier, sette nyr. Og han visste ikke hva han sette i køkken. Og hun koka henne kaffe, og hun skriver selv, hun visste ikke hvordan jeg var brettløsere han hatt, men han drakk seg koppar av kaffe. Og da han var livet, så sier hun, ja, da han var for å stå, så sier hun, nei, du skal ta med bakka vi. Ta med bakka vi, sier han. Ja. Og så får han smyre med bakka. Og med en hun sitter og spyrer med bakka, ta på sin gamle tar. Ja, sier han. Jeg minnes. Mamma smurte mer med bakka. Ja, så sier han, liv og mamma, da er hun deg. Hun døg i stortdottene i rom til høymane fra. Ja, men hun var tann. Det sørste jeg sa mamma, det var hun stod i køksbordet og smurte med en mætbakke. Og dette var en tryggvande kommende ned. Hun får fortelle noe om Jesus. Og han vil ikke ha Jesus gjør. Han får som mætbakken og fyrre sted. Men det sørste året som hun sier via, minst til, Jesus fyrer gjør alt. Så får han sted. Hei, sa vi ikke til enda mannen, han rekka vatt i 2 år. Han bør da genga rundt huset, huset og ferast. Men en dag bækka presterne på han. Han vil ha brevet. Og i 2 brevene stod, han har skrivet til presten, for han kjente ikke adressen til kone. Fortell henne at han et med Johan, som er den, at Johan ber ikke langt opp av syndabyrne. Han hefur hitt Jesus. Og så sier presterinn vi konuna til, klara i det som prestar og prætikumenn ikkje klara i. Vart du ikkje bensjen? Nei, sier hun. Ta vidder i bensjen etla öttast, da konu vi ikkje brukast. I Guds hånd. Og hattar hef vi hugsa om. Man da vera så. Man even etla etsin ötten, man han hindrar mig i att vara bruktur av god. Lycka mig inte. Hesse mig är en befrälstor. Och kona säger att jag är bä. Arne för ut i gångerna. För ötten borster. Så lyssnar er god. Ta löjse sig att stanta på god sy. Ta löjse sig att rockna vid hon. För han är helt fantastisk. Bad. Och Jesus säger god sy bad. Mitt är hans rabbad. Han säger allt mot er tutt. Klarar vi det och något med det? Jag hade det viktigt för åkara liv. Åkara skulle vi liv och säkrande liv. Att vi och något med det. Bab, allt mot er tutt. Det är fantastiskt att komma här till. Jag hade det för att fortälla en sög för bötterna. Hoppet de finner akkurat på Jesus. Og så var han, bøttene, hun sa ikke ekkert litt ut, hun rukket papur. Men dette papur har vi litt kjent i Bibelene, og hese søvende leser i oftan selv. Og hun øyter så enkelt som Johannes tror i 16. Så sa øyter enda søv. Jeg rukker vi til et ødel av hårsta. Men så er det tone, säg Einarfinnar i Sarepta, den ministern. Han var hemma och vidtjade. Att fortälla Einar söv. Han var alltid så bänge för att han för att ändå täcka sig själv. Men han har funnit att en söva är omgant
nå ofte talt. Det søvann om Jesus, og hetta søvann øysni om Jesus. Hette det kaldt vetrakvöld. Ta stå en fatakur smadrongur av gøtene. Han åtti åndsje høym av begvøy. Han var høymleisur, husaleisur, og åtti anka vin heldur, vinaleisur. Hette ringast av öllum at han var kommet i høsla vi kjövar. Det var ikke godt. Og tar lødde han etter du i brøya vin. Og i fører til undergeng. Det var ikke godt. Just dette kvöldi hadde det råa lagt at han skulle fara gjøre innbrott. Det brøte inn i et hus og stjæla okkurst. Som han stod her og boja i kaldur og sjelvande, knapplega földe han en hånd nyra heranar. Han stuvna i av rasla. Men en vinalig rødt, sier vi han. Drongor, hva kjerst du ute så sånt? En sånn drongor som tog er ikke å være ute av gøtene så sånt. Fær høym og i sang. Øyonga sang. Og jeg har jo heldur hun til høym. Øyonga sang? Nei, jeg har jo onga sang. Og ønsker. Sier mævren, det var rævlig syrkjelig. Men hei du færre jo igjen av sång, hvis jeg skaffet deg røyna. Ja, sier han, det hei er færre. Vi er så rævlig kaldur. Han er så kaldur. Alt er leie. Hvis du først løyt sin handanar ivre gøtene her ivre, og her er et husan nummer nuttjo, hvis du først inn her, så først var det sång. Og armen er hvis jeg begynte smadrongen å renne. Nei, stekka, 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 stekka. Du måtte ha et pass. Og et pass til det samme som en kåta. Vi vet ikke hva en kåta er. Det er det slett bare ikke arbeidet. Ikke alle på ånden. Så kåta må man ha. Ok, jeg vann av kåta, sier han. Ja, du måtte ha vann av kåta. Du måtte lese. Nei, han måtte ikke lese. Ja, men så måtte du rønne minnes til. Kåtan er Johannes 3:16. Du vet dette? Johannes 3:16. Ja, sier man. Hatt det da. Ok. Og glæver før hvisen dronker rennende, og vet du hva han måtte lave deg rann? Johannes 3:16, Johannes 3:16, Johannes 3:16. Han måtte ikke glemme det. Dette var rævlig spennende. Og da er han kommet til gøtene her, og nå var det og størst jadnpostur fys. Men han sa at det var en ringeklokk, og han rakk akkurat opp til. Ding dong, ljóði inn af fyrir, og han trusti ekki nøtt. Nottavakten opna í dyrnar og hördust á mævur við grófari rödd. Hvor er her? Her er ég. Ég? Hvor er það? Han er 3:16. Ok, sier Mærum, det er kodan. Kom inn. Og Arren han visste av tid, ta lov han og gjønner i høytare sång. Han er i ångkant og i myntest ångkant, han er i se øyne sång for. Og her var læk og en høyt døyna køyra fyr. Han, tilvåst, han var så kaldt, da. Og han battlade sig i høyde døgnene, og han også sa, han var ordentlig begynt å gospe. Johannes 3:16, det er jævlig snilt navn, eldre. Jeg halte til at jeg får bare øyta Johannes 3:16. Og så snorsk sånne igjen. Ja. Morgen etter vakna jeg. Dette er sann, ikke? Han lå stadig vekk i sin høyde sånne. Og så opp, og her fikk han, ja, hva fikk han? Han fikk bolla og høyta mjölk. Det smakket vel, det knurra i bjudsen. Hette var det beste han hadde opplevd. Jeg få øyne sång
og få bolla og mjölk. Allt i øynene, hetta var verens besta navn. Han skulle bara øyta så. Men hetta her var bara för øynene nått. Så han måtte ut av fra gøtene. Og han fær ut, og han drakk og hoksa i Johannes 3,16. Ja, det lekkert å øyta Johannes 3,16. Og han var sinde så snart opptidkjende lagt ned. Arna visste jeg, fyrir han tvørster om vegin, han nekk med bilar køyra. Han blei ivekortur. Han blei ivekortur av under bil. Og det rævel i kyl. Og han var kortur på en ambulansa, og kortur til den nærmaste sjukehuset. Han er illt allast han. Han var lagtur inn á skeiastofuna og her fekk han plostur því hann er í negv blá og her var það bundi og hann er rævli illt allast han, men Johannes 3,16 teat hann stadvik. Så blei man lagtur inn á eitt kamar og með hvert fekk hann svo negvan febur. Og tæ hann en ekvaðan febor, svo blei hann í örvitr. Og hann fór að rjópa. Johannes 3,16. Það skulle gera mar gott, það gjörðu mar ósinni gott, röpti hann í örvitr. Það blei við að rjópa þetta hér. Og fölk lefur undan omforskjeljast hann í kömurnum. Og hann stæði hugsa, hvað þetta hann rjópar? Johannes 3,16. Ja, som vi hattu hann að búibel, og som vi hattu nútjastatamentir, litjandi og gamdi, nú dráðu það í búiblina fram. For hitja, Johannes 3,16, kan man da standa her? Ja, han røpte og han røpte, og hva måtte han sypa til? Og så fyrte jeg å lese, ein her og annar her, lese seg dyrabæren i årene, tog, så elskar jeg god høym. Han gav sånn sin inn høymbarna, for hvert han som tror han, skal ikke fortepas. Men her var et evigt liv. Så sier han, «Toi så elskar jeg godt heimen, du kan skal spørst, hva heimeren?» «Det du, det du, godt elskar jeg til, at han gav sånn sånn, at dodja for det, for at du skulle få et evigt liv, fantastiske god ved øye.» Og han hei røpte, «Hetta skulle gjøre meg godt, og det fjord også gjøre meg godt, og fløyre kyklingar som lov, Lås og i bøyblene, hørte henne han dronje røpte Johannes 3,16, og det bedte Jesus kom inn i hjertet. Og det ble vi frelst. Ja. Anden visker jeg i kjøkkenet år, og ande gods, han visker i kjøkkenet i bøyblene. Fantastisk alltid. Han fikk vite i atter, hvis han eier dronker. Kjema i sultan opps. Oi, her rævlig av størst, og sa han. Hver jeg nå? Han visste ikke om han var kommet til hospital. Ja, du kommet av sjukhuset. Sjukhuset? Hva det her? Ja, men det her som falt litt som er sjuk, og skulle få hjelp. Ja, jeg var altså rævlig frialett, og ikke røpte. Helt han var så rævlig snedet. Han hukte, og henne med en lave mæver. Så sier han, mæveren som lave søgne, han er nå, Johannes 3,16, hvordan hever du da? Tronker en kvakk vi. Hvordan tror du at jeg har ikke noe navn? Vita, ta vita ødler av sjukhusen. Det var ikke annet kjørst, og han røpt av Johannes 3,16, det er for å gjøre meg godt, og vi har kjørst meg godt. Og jeg kan si at det er valsikna over til Johannes 3,16. Ja. Hetta lef var svo lögis að dronjunum, að okkur kalla hann vald signa hann, það var hann slett sér vegna við. Hann som ongjulegi nekka úi, og vostu ekki hverða stendur sér mefrin, stendur, stendur það nekka? Já, sér mefrin, það stendur í búiblinni, búibli, hvert er það? Hann er ungan að segja hann að búibli, hann visti ekki það var hann búibli til. Jeg skal lese þetta fyrir þar og alltid lese þessu mefrin og som í orin. Lesta fyrir mér segja og orinu ljóa í svo fantastu í hans skara oyrun. Hann mottla í, hettir indisleitt, hettir hún kærlauka.
Ikke bare om et heim for en natt, men et heim for i allar æver. Trongere fæta etter bøyna vegin. Du vet, stendig så ankel skriver i Bibelen at bønn kunne i øsne skilje det at Jesus elskar deg. Ja, han elskar øtl. Øsne bønn. Han elskar oppad mor bønn. I nesten sikker. Vet du hva han gjør det? Han bæ øsne Jesus kom i hjertet. Bønn som han la i sånne her. Sier Jesus, jeg vil være tøyn. Han blei med. Dette var en stor glede. Dejane Jinko, kyklingane skifte stovo, men luttle viner okkara kjente seg angant i åndsumadla. Nei, han elskar Johannes 3,16. Han dotte ikkje lesa, men han lasse versi utanett oppa 8,2,3. Han dotte da bøyna vil. Men, og i sondkjene vil li hans herre an degen, lå en gammal mevur. Han var ekvelige sjukur. Tulli om morgenen, då kommer en nonna av vitja. Så sier han, Patrick, hvordan stod han i det? Åh, sier Patrick, hun rævlig, hun ring. Gramte en gamle seg. Ja, men, sier nonna, hever presten ikke veri her? Ja. Det er jo til å ta verre, han hever veri. Han hever veri, og vet du hva han gjør ute? Han salva med bæra. Og ta i salva, og så var det, så råkket han bare vete for å dodge. Han fortalte bare ånd om Jesus. Ånd, han bare salva en. Er det kjeven opp? Så sier han gamle, jeg er slett ikke kjekk av radodje. Jeg er slett ikke klar av radodje. Vet du hva noen han sier? Oi, Patrick, det er sent alt at suttje det så. Sier han mildt av valen og før han sted. Patrick la ånd som aldri etter. Gammel mevr. Kvært nu. Men til alla lukk ligger en fytte smadronker vid sågen her. Og han visste då, han hugsa i. Nejars Patrick, nu enka han sig harst. Vet du hva Patrick, hans gamle mævren, kjørte? Arna visste jeg, og så røpte han. God, miskunna mer, røpte han. Jens Lukes hindare? Slett ikke klarer av dodge? Luttle viner okkara, så la vi sågen av, han hørte etter. Han hoksa i nejars mævur. Han tørvar øyna kåto. Han må få øyna kåto, som har släppet til himmelen. Yes! Ja, så røpte han, Patrick! Jeg var i kåtena. TV gjørst mer ævlig godt. Simarda røpte seg gamle mævuren. Ja, det sier man okkur som gjør meg godt. Her det. Lursta nu. Johannes 3,16. Lursta nu. Ja, sier den så gamle. Sier man da. Og så les han atter. Toi, så elskar jeg god høymen. Høymen til to, Patrick. Og at han gav sånn sånn inn øynbarna. For jeg kvart han, tror han, skal ikke fortepast. Men jeg var et liv. Yes, vet du hva? Tjokken hes i år, fann gamle Patrick fri, og i deia tog man søgn. Da Patrick var gammal og skulle dodja, så fann han opp til Jesu pappa. Fantastisk. Og en lytel smadrankor hei fortalt dem om Jesus. Lytel viner okkara, han kom fyrir seg atur på fruskur. Det beste var vi han, at han fikk vink folk, og det er han omgant i åtfyr. Så sendte han over i skola, lærte han å lese. Og disse dronkeren, han ble med over som for å fortelle øren om Jesus. Og i nekv herrens år, hei han ångan annan tekst, åtta Johannes 3,16. Han elsket Johannes 3,16. Dette er faktisk et fantastisk godt vers. Så, det løser seg å trykke av Jesus. Så, og jeg vil at jeg vil løp. Ha det av det. Ja, takk for det.
Jakob. Gott, helt fantastisk. Vi får nå til å synge sangen 8 til hver tøkning tøv. Nummer 206, hvis jeg er. Vi drar ikke det, ja. Jeg kom her til for å vite for å vente. Men dette er jo veldig en sånn traver i jobben alle løtene at jeg er alvorlig til å være uten Kristus. Så det er alvorlig tid. Det er rettelig alvorlig at livet uten Kristus, at livet uten av tidsen mot Jesus. Enn her har vi målagene, men vi vet da, jeg går om grunden ikke hvordan lønner den målagene er. Men takk har vi det med Jesus, be av Jesus kommer hjertet til oss, så er vi klar til at takk har med Jesus. At takk har med Jesus, vi be han kommer hjertet til oss, så er vi også klar til han det er i han kommer og takk har så inn i hjemme. Som hur det har vi det färden ögn och ögn. Färden ögn och ögn, men det kan gott vara att det är lite fingraklippt så färdar vi det och gör en syrsråp i hönt lärdan. Det är en väldigt löta som vi som har sett alla ett åkare av herran. Ett öjat har lyft i hjärtan och till det som vi lyta fullt och tryggt av. Skulle ändra löten. Herre, vi prøver å takke deg for at
enn nøye horen åpen. Takk at jeg fyrer at enn bøyer to åkken hese prels, og som to vann åkken av Golgata krosset. Du røpte her av krossen, og som vi da minste morgen er verst til å være fullkjørst, og som vi da hørte om at her skratten er i forringen fra Jerva, og nye herre, og veveren til himmelen var åpen, og åpen. Vi kvant han som hever sett allit sutt av te. Takk at jeg for at jeg løftet du gi i åkken. Og herre, vi bygger så innerlig av fire om det nækker som ikke har sett allit sutt av te, herre. Om det nækker inni her, eller nækker som kommer å løye og hette, herre. At du vil åpenbære deg fire, og noen kvarer som ikke er sikker i hæsen. At du vil vise dem frelse veien. Det så enkelt, herre. Du sier i året til henne, hvert han som tror deg med, han har evig lov til himmelen. Hette vi kvile vi, herre. Herre, vi takker deg for i året som er kommet frem med deg, og takker deg for i hese løtto, og be deg om det vi færre kvart til søgn, at du vil halte verden der hånd til henne i vår åkken øtlen, herre. Minnes det oss en teg som sjuk, og her var vi sjuk og er bedre, herre, vi be om verden der hun tøyna, tross der armer tøyna, at du vil legge deg av øyne kvann som ikke hever deg godt. Be i fyr kvann ønstekene av åkken herre, at du vil sikne kvann ønstekene, og du vil være vi åkken herre når vi fører hjem til åkken herre, kære. Takk for løtene, vi legge åkken øtle tøyna hånd og Jesu navn. Amen. Sønast skulle vi synsja, takk mine hånd god, løy med tøyn ved. Much of the earth. Grab on the rise up.
ja streamingen där. Det är lax som har vi då. Lisa att möte som har sett sista som går där vi sent på dagen där klockan 5. Och så får jag lugga vi Jan kommer till.